Ja, det var en liten snutt med Johan Sebastian Bach på starten av videoen her. Vi skal nu se litt på GeoGebra, og vi skal bruke det til grafer og funksjoner. Altså, GeoGebra jo da et grafikkprogram, eller hva man skal si, et dynamisk tegneprogram. Det mange forskjellige betegnelser eller måter å fortelle hva GeoGebra er. Det rett og slett et program som brukes en del i matematikk i ungdomsskolen og på videregående skole. Så når du starter GeoGebra da, så får du opp et vindu som ligner på det her. Det litt avhengig av hva slags versjon av GeoGebra du bruker, hvordan vinduet ser ut. Da får du da opp et koordinatsystem i midten her, litt til høyre, og så står det et algebrafelt til venstre. Og det algebrafeltet, det skal vi ta bort nå når vi jobber med grafer og funksjoner. Så for å få det bort, så kan man trykke på krysset her oppe, så blir det borte. Da ser du bare koordinatsystemet og de fire kvadrantene rundt koordinatsystemet. Det vi nå skal gjøre, det er å vise rutenettet. Og for å gjøre det, så går du i en av kvadrantene, altså der det er hvitt, og så høyreklikker du, og så velger du rutenett. Da ser du at du får opp sånne ruter med striplet linje, som gjør det litt mer oversiktlig å jobbe med grafer og funksjoner. Igjen, høyreklikk, rutenett, så forsvinner det. Du kan også ta vekk aksene, og du kan skru den på igjen. Altså, men omtrent som det vil at det skal se ut når du starter å jobbe med GeoGebra med grafer og funksjoner. Så det vi først skal se på nå, det er hvordan vi kan justere og stille inn det her koordinatsystemet, sånn at vi får det til å passe til den bruken som vi skal gjøre med det. Og det er avhengig igjen av hva slags funksjon eller hva slags graf vi jobber med. Eller om vi jobber med flere grafer og funksjoner. Så det første man kan gjøre med GeoGebra, da, det er å zoome inn og ut på koordinatsystemet. Så hvis du har et rullehjul på musa di, eller du har et sånt zoomefelt på trykkeplata på den bærbare datamaskinen, så kan du zoome inn og ut. Så nå bruker jeg bare rullehjulet, og så ruller jeg det opp og ned, og da kan jeg zoome på hele koordinatsystemet. Du ser at zoominga skjer ifra den plassen der hvor musa står. Altså, når jeg går hit bort, så zoomes det inn mot det området. Hvis jeg går ned mot Origo her, så zoomer jeg inn mot Origo. Du kan zoome ganske langt inn. Du ser at tallene på aksene blir mindre og mindre. Og det er klart det kan være artig å leke seg sånn, men for å komme tilbake til oversikten igjen, komme tilbake til starten, sånn som det var før du begynte å leke det, så kan du høyreklikke opp på en av kvadrantene, og så velge standardvisning. Det står et ganske langt stykke nede på den der hurtigmenyen. Du høyreklikker med musa, og så velger du standardvisning for å gå tilbake, kan du si, til start. Så zooming inn og ut, det er ting du kan gjøre GeoGebra, og du kan også forandre hvordan aksene vises. Om du skal ha store eller små tall på aksene. Og det avhenger jo igjen av hva slags funksjon eller graf du holder på å jobbe med. Hvis jeg trykker på denne firehodede pilen her, så står det flytt grafikkfelt som en slags sånn merkelapp her nede. Flytt grafikkfelt. Og da får du opp, når du går ned her, så ser du at du får opp en liten hand. Og den handa betyr noe spesielt, nemlig at du kan gripe fatt i koordinatsystemet og trekke det dit du vil ha det. Og noen ganger så vil man jo kanskje ha det sånn, og andre ganger vil man ha det sånn. Sant? Det avhenger av hvilket område det interessante skjer der du jobber med grafen eller funksjonen. Det går også an å zoome eller forandre størrelsen på tallene på aksen. Sant? Så hvis jeg tar og griper fatt i selve aksen her, y-aksen, så kan jeg gjøre tallene veldig små ved å trekke oppover. Eller jeg kan gjøre tallene større ved å trekke innover mot Origo. Så på noen store verdier på y-aksen. Høyreklikk, standardvisning, så jobben seg tilbake igjen.
Jeg kan gjøre akkurat det samme med x-aksen. Jeg kan gjøre tallene små. Og trekke den utover. Eller gjøre tallene store og trekke den innover. Mot Origo. Sånn. Høyreklikk, standardvisning. Dette er noen av de tingene som du må kunne for å kunne stille inn koordinatsystemet. Sånn at du ser det du vil se. En måte, og sånn at grafen eller det du skal ha frem blir fremstilt på den måten som du vil ha det. Så det er ganske forskjellig fra når du jobber for hånd med papir og blyant. Det du kan gjøre inn i GeoGebra her. Og det gjør det kanskje litt tilfredsstillende å jobbe inn i her, men det gjør det også kanskje litt skremmende fordi ting kan skje fort. Men husk på at du kan gå tilbake til standardvisning ved å høyreklikke og trykke på standardvisning. Så. Jeg håper du fikk med deg de her tingene her, at du kan leke deg litt og også føle deg trygg på at du klarer å komme tilbake til starten igjen når du først har lekt deg. Og det her med endring av aksene, altså x- og y-aksen, det kan du bare gjøre når du trykker på denne pilen. Samme, å flytte hele koordinatsystemet, det kan du bare gjøre når du trykker på denne fire hovedpilen. Mens zooming inn og ut, det kan du gjøre nesten uansett hvor du er, sant? Hva du trykker på her oppe. Men hvis jeg skal begynne å surre her, så kan jeg ikke gjøre noen ting. Jeg kan ikke trekke i koordinatsystemet uten å ha velt den der. Så hvis du skal flytte på koordinatsystemet eller endre på aksene, så må du ha velt den fire hovedpilen der. Og for å gå tilbake til standardvisning, høyreklikk til opp på koordinatsystemet og velge standardvisning. Aksene kan fjernes, rutenettet kan fjernes, og det kan skrues på igjen ved at du høyreklikker. De her tingene bør du ha god kontroll over før du går videre i arbeidet med GeoGebra.